det dette som Europas plan. De må bli kvitt Russland for å fortsette sin liberale ideologi og spre den rundt omkring i verden, plante den videre verdiene som Europa står for, såkalt demokrati, såkalt vellykket skolesystem som ikke vellykket, såkalt likestilling, alt dette som ikke vellykket, fri pride og sex og porno, alt dette som ikke vellykket. Europa de vil fortsette å spre sin filosofi og sine tanker om denne verden, en gudløs verden, en verden uten Gud. Det Europas drøm. En verden uten Gud. Og som jeg sa sist, de jobber hver søndag, har de møter. De har møter i sine templer, som Brussel,